خلاص ورجعت لكم تاني ستريم مين قال خبر لي Naturally, it's not perfect, but... I'm making a job in it. Are going for Fortnite? Yep, det blir bra. Skriv hei i chatten dere som er på. Jeg vet hvem som er på. Der. Ok, folkens, da switcher jeg over til Fortnite. Der har vi den, vet du. Jeg håper det blir bra, så... Oi, en ny skin nytt nå. Åh, heft, ass. Wow! Raksa. Oh, fy.
Alo. Og så altså, mye skinn da. Jeg vet ikke helt. Som... Jeg synes det er... Nå skriver vi et chat, så jeg vet hvem som er på, please. Ja. Hvor langt er det? Du må velge. Ok, Ja, ok, så ok. Ja, ok, jeg er fake. Har du fått et Toginese, synes jeg? Nei, skiv? Ja, jeg har det. Jeg har ikke fått det denne. Ja, jeg pleier egentlig bare å bruke den kina og børnene. Ja.
Jeg synes den er heftig. Kommando med sverdet, det er helt ute. Hva er sånn sa du egentlig nå? Nei, jeg får jo bare flash. Kan du høre meg? Ja. Åh, I didn't know. Jeg kan ta av. Nei, det går bra. Ja. Wow, AR. Jeg har 2 AR system nett. Ja. Vi går jo en suppressed. Hallo, spør, kan jeg spille med dere, kan jeg? Ja. Jeg bare gidder ikke å se på streamen akkurat nå. Hvis jeg ser på YouTube mens jeg spiller, så blir jeg veldig ukonsentrert. Jeg kan se på den etter. Det er ok, Lutz. Oh, RPG. Holy shit. Nice. Jeg tror ikke jeg har rockets. Hvor mange har du? Jeg har 3. Ah. Ja, kan du... Jeg har en... Jeg synes man burde starte. Det er en ny. Nei, jeg har 3. Ok, da kan du få Biggie her. Å, tøtt. Jeg kan stakke minus, da. Ja, ok. Da har ikke jeg noe healing på meg, da. Ah, ja, ok, greit, ja. Ja, så bare ha du, bare ta minus. Jeg kan, jeg har bandits hvis du trenger. Ok, jeg kan bare... Jeg kan droppe minina, eller... Ja. Ok, greit. Åh, fysi, jeg har høst til den din bruker. Den jeg bruker? Mm. Da er det litt kjellig. Åh, det er litt sånn til jord, og... Åh, hva faen? Kan jeg joine dere når dere er ferdig? Jeg sa det. Hva? Hvorfor legger jeg ting? Ok, jeg tar Big og Vanus. Mikken din er lav. Ok. Nei, Lasus hadde min mikk var lav. Han var død. Ok, jeg tror jeg tar på mikken nå. Ja, den er ikke lav for meg. Men er min mikk lav? Nei. Kunne jeg? Ja, du kan det. Jeg har sagt det. Døv. Først spurte jeg om han kunne si ja, så spurte han igjen om meg. Om han kunne si ja, så spurte han igjen. Har du kjøpt igjen? Ja, jeg har en kjøpt. Ah, det er minus siden det er veldig minus. Ja, jeg har en kjøpt. Jeg har 2 bygd, så jeg kan gange hus. Hvor lenge pleier du å spille? Sånn, noen ganger 2 timer, og noen ganger 1,5 og 1. Først må jeg orke det. Ok. Her inne. Jeg er inne. Hold. Det er inne i det grå bygget salen. Ok, det er bandet ikke. Ok. Men jeg har 10.
men ikke de inne i... Jeg tok de som var inne i det huset der. Gjorde du? Ja. Ja. Nei, de er her, de. What? Er det flere? Ja, de er her. What? Det lå jo noen der også. What? Jeg så det ikke. Nice, 8 million. Oh, what? Jeg har 700 wood. Hvordan har jeg fått så mye wood? Ja, jeg har bare 300. Ok. Dette skal bli dubb. Ja, jeg hører ikke hva du sier. Mikken din er for lav. Hva jeg sier? Men skal være bra, da. Den er det. Ja, men laser gjør den det. Da vet han ikke hva jeg sier. Ja, men den laseren ordentlig sier det. Jeg tror de andre... Ok, jeg hører deg kjempebra. Oh my god! Nå bare fikk sette gamet. Okay. Hæ? Nå har jeg bare sett skuffi for å fikse mitt til dette gamet. Det er ikke helt bra her da, men den er på... ...ha på stream. Ja, den er helt bra. Ok, men vi må støtte ro. Ja, jeg er veldig god. Hvor må du gå? Vi kan gå, tror jeg. Ja, det er ikke så langt. Jeg liker hvordan de små steinene gir deg 43, og ikke de svære gir deg 20. Nei, hva slags steiner? Sånn små steiner gir deg 20. Nei, 40. Og store. Jeg har en maks wood, ja. Hva har du? Jeg har null av det andre stein og metall. Jeg har 186 brick. Og 53 metall. Jeg sier til Lasse at han må skrive kolen litt. Ja, Lasse, du må skrive kolen litt hvis du hører meg litt dårlig. Da skal du skrive kolen. Han er nesten maksimod. Hvordan? Men farlen er så fort nå. Hva farlen har vært rundt? Nei, det er flere. Wow! Enda en lille arm. Åh, nei. Faen, det var så jævlig. Fordi da hadde jeg spilt med Lucas, så fikk jeg to legendary RPGs. Her? Ja. Ok, nå er jeg også min jord. Skal jeg komme til deg? Nei, men jeg setter jo... Waymarker nå. Så sitter han der. Du vet nedi der, hvor det bare var siste. Åh, ja. Der. Jeg tar den inn litt. Det var ikke en rocket, så det er så mye rocket som er. Nå er jeg to. Den. Ok, jeg vet ikke. Det er sånn jeg skal droppe. Ok. Jeg gleder meg til å bli grønn vanskelig. Jeg vet ikke om det er en skin. Tok du den, eller? Hæ? Tok du RPG-en? Nei, ikke enda. Ikke nok. Hallo. Hva er sånn?
Jeg kan droppe deg hjem. Det var RPG når jeg siste her, nå skal vi ikke. Åh, SMG, jeg har ikke lyst til SMG også. Kan du ta Rift, du går? Ja, men ja. Nei, jeg har to bigs og bannerer. Trenger SMG. Ja, ok, jeg kan ta Rift og gå. Big 6 viktig, bandages er mer viktig. Ja, jeg har 8 minus, og jeg har... Kan du droppe en rocket sånn at du har litt mange? Ja. Big 6 er ikke så viktig når vi har 15 bandages. Hvorfor er det ingen folk? Ja, det var det jeg stengte. Jeg har ikke så Jeg har ikke så mye. Det kommer som høy etter deg. Hva kommer etter meg? Høy! Åja, den kommer etter deg også. Hva er det? Det er noen jeg. Det er rart. Det har sett folk. Det har sett ut. Det er bare tom igjen. Hvorfor bygger du en kjøft? Sånn kjøft. Hvorfor ikke du sniper litt før? Nei, sånn. Jeg skal bare lute deg også. Det er litt lute av borte. Jeg har 6 rockets. Herlig. Det er folk her borte. Åh, oh shit. Jeg kommer. Det er ikke folk. Wow, ok, det er her. Det er her. Hvordan er ikke det hit? Jeg har ganske mye leier av ham. Jeg kan skyte rocket. De er litt pressende. Den ene falt. Hitta! Han hitta! Vi ser piece player, ikke sant? Ja, garantert. Wow. Han er low, hit han. Det er 4. Hvor er det? Shit, jeg går ned, vet du. Du flyr her en salte. Bra. Be her. Her er slow. Hvem? Her. Ok. Han støkka. Shit! Jeg dør. Han ble knocka. Det er du her. Jeg dør. Jeg dør. Nei! What? Ava og meg? Du, jeg blir drept av sverde! No skin like people. Bøh! Sverde! Rockets, rip, ja jeg vet. Jaha, du er svarbra. Du kan se bare på. Det er litt skil. Flekse litt Red Knight.
Hæ? Ok, greit. Ha det. Oskar er et game, jeg trodde han ville gjøre noe også. Her ville han? Ja, han, var det ikke han som skrev at han kunne gjøre noe selv, ja? Det var Lasso. Å, ja, var det. Jeg tror det var Oskar. Det er et game. Ja. Ok. Ok, så chatte hvor dere synes du finner. Det er litt rart, egentlig. Det er som bjørneskinnene, de er litt store. Eller som hodene. Hodene. Nei, jeg vet. Jeg vet ikke at jeg snøballer. Ja. Jeg liker pickaxe nå. I like the pickaxe, dude. Henrik, har det vært folk som du ikke kjenner på streamen din før? Ja. Mange. Der. Plutselig. Ja. Det kan være litt folk til. Det er litt trist. Jeg visste at han stod av meg, så jeg stod av meg, og så var han på en måte, for jeg stod av meg. Han stod liksom på en nose, så han stod på seg, han stod i tre, og så var det en egen av meg. Å, ja. Ja. Men det, jeg ble drept av det. Hæ? Jeg ble drept av sverden, sverden er for rute. Nei. Hei, Daniel. Hvor mange mods har du? Akkurat nå tror jeg to mods. Ja, han, Daniel, den der en mod, og så er det... Ja, det er en annen. Ok, jeg går mod her nå, altså. Jeg liker en lollipop-pikasse, den jeg bruker nå. Ja. Altså, den er litt stor, men jeg liker lydig. Jeg husker når alle sa at det var sånn season 4 kommer til å være sånn Iron Man og sånn. Ja. Det er så lettig. Sea Fair Spring og Rocket, det er to. Det er Legendary AK. Ok, jeg blir satt en søpe som 150 søpes. En. 150, sær? 59. Nå er 149 hvis en server skal få 150. Sær. Oi, ja, 4 uker. I sted så hadde jeg 8 rockets. Og så døde jeg. Altså, jeg skulle til å trappe han som hadde sverdet, men så klarte jeg det ikke, for jeg ble så stresset. Kan jeg bli med? Ja, du kan bli med etter runden. Hvem? Daniel. Ja. Daniel er her. Det er den som... Hvis man har chatt og skal bli med, så er det bare å bli med. Wow, jeg er bra. Ja, okay. Jeg er heavy assault rifle, så jeg er blå på FCP 90. Tackle pump, skriv i chatten. Folkens, tackle pump. Oi. Jeg liker jo faktisk tech bedre, fordi... Altså, jeg føler... Altså, sånn... Pump skyter bare rett frem, men skyter ikke så langt. Ja.
Oh, du skyter 8 rockets. Det er blå burst. Å, minigun, legendary lol. Da kan jeg spoil it. Så spilte jeg med Daniel, ikke sant? Og så var det sånn at jeg tok minigun only, og så kom det to folk. Og så ble Daniel lukket, og så bare sprayet jeg begge to. Det var så gøy, fordi de tok ikke damage av meg engang. Det var sånn lettest, fordi det var en fyr som var defaultis. Det var en sånn klan. Og det var bare folk med mainskin eller freeskin som kunne være med. Ja. Kan jeg ta blue house? Eller underground? Som ikke spiller Fortnite på streamen din. Jeg har funnet 3 B-pots, men jeg tar 2 slurp på scenen. Vi kan ta Durbo-bobber, riktig. Let's go. Jeg har ganske mye mats også. Jeg tror de har buffet materials mot, fordi de får liksom mer. Av en sånn, et jære som har 50, det er liksom maks nå. Ja, det er ganske lite. Av en sånn der benk så får man litt sånn 6 eller noe sånt. Jeg tror det er 6 eller 7. Ja, jeg fikk 8. Du sier du trenger rockets, jeg har 10. Jeg har ikke noe jeg trenger rockets med nå. Så jeg håper at det... Stormen. Ja. Jeg håper at jeg får en RPG, for da har jeg veldig mye rockets. Åh, fin spiller. Ok, jeg gjør den. Ja. Jeg gjør den. Er det ut? Er det ut? Nei, det er back to it. Jeg har slutt på banen. Ok, vi bare løper. Ja, det er ikke så langt. Jeg tar en bander, ja, 15 sekunder. Åh, nå. Da går vi opp. Ja, men jeg tror ikke. Så vi kommer til å være 100. Det blir et støt på. Du får meg, men jeg går på.
Jeg dropper en vanlig sko. Jeg har vanlig sko. Jeg må også gjøre. Editor. Oh, wow. Oh, shit, jeg droppet det opp. Her, hvor er skjorten? Bak der. Tok du noe? Han inne her? Ja. Her er bilen. Hva gjør han da? Ganske nytt skyl. Skal jeg få til å bruke flamme? Hvor er det? Stakk. Wow, du gjør det. Jeg er litt mye bevegelsen. Er det vi? Åh, jeg må hyle veldig fort. Jeg er ikke riktig. Siv høres du trenger vann ut. Ja, 11. Jeg får aldri ut. Åh, jeg er ikke jævlig. Er det folk inne her? Åh, folk! Nå blir vi dødde. Nå blir vi... Åh, vi blir fanget så hardt. Og jeg griper meg. Jeg så det. Nei, what? Fader! Please. Det er så low. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Fader. Han vet det. Fy. Herregud. Åh, han er noen, han er noen, drit nå, kurs han til han. What?
Unnskyld, min skjerm, hva må jeg tenke? Nå vil jeg. Jeg har ikke noe lys. Er det? Har du kose? Nått ingenting. Bare. Sjekk hva det er på vendingen, kanskje det er kønn. Jeg må inn i ringen. Ari. Etterpå. Ari, bra. Nå er de samme som. Daniel, du kan joine nå. Daniel, du kan joine. Bad. Bad. Nei, vi har gått til sub. Nå har jeg ikke glemt det, Ja, dere kan gjøre noe. Oh yes, Ultra Red Skull! Nå kommer du til streamen for deg det. Jeg ser. Jeg skal bare bytte. Jeg skal bare bytte på en skin, nei, på grønnskin som min. I rød er det høftigste jeg lover dere. Jeg vet det, jeg bruker nesten bare rød. Ja, jeg bruker alt rød. Jeg skal bruke carbon og gold og, du vet, sånn isgrønne. Du vet, den der indicores. Ja. Jeg skal bruke... Er det mange på streamen? Jeg kan ikke si svaret nå, jeg kan... Sikkert kunne ikke selv høre på meg, men... Jeg vil ikke gjennom, Lasse og Lattis. Rød blir rød i all rød kamp. Folkens, skriv hva dere synes om den nye... Den nye skinnet som er i shoppen. Daniel, har du hatt 15.000 V-Bucks før? Daniel. Daniel. De snakker ikke. Hva snakker de ikke? Nei, ikke. Hva er det du gjerne? Ok, hvor snakker de? Ok, så på det. Daniel! Har du mic? Du skulle miste mic'en. Ja. Vi trenger å rope. Jeg roper ikke. Jo. Jeg kan ta den mic'en, er den veldig høyt. Nei. Jeg er perfekt. Hvem skriver? Nå skal jeg pikke deg samtidig. Åh, shit, jeg dør! Fader, helvete. Yes, mei! Jeg kan ikke reste deg, jeg har ikke våpen. Han var YouTuber, kødde du, kranset, ikke. Wow, hva er vitt? Ja, men jeg fikk ikke noe så langt. Nei, men det hadde ikke jeg. Du kan få dynamite med. Det er en kiste til! Det er en kiste med taket, Henrik. Henrik, det er en kiste til, kom! Ok, du vil ikke ha lurt, da tar jeg den da. For det kanskje er det feil. Jeg kommer. Ari! Henrik ble sandwich, ja. Jeg kommer. Ai! Det er bra. Ok, vi går ikke til sånne. Det var nice. La meg execute den kiden. Det er en sånn
Look at these dudes. Han har RPG för det. Ja, då fick kille. Han knör. Ett kill. Vad det var. Då är det något smoking. Nej, jag tog... Tror det suicide. Oh, ja! Daniel, vad skedde det var en micken mitt stopper någon gång i in-game. Jaha. Jag vet inte varför. Vad man så pushar in i micken sin helden är dritingsirriterande. Det är Henrik. Det är inte mig heller, jag hade micken min av någon gång. Nej, det är inte mig. Inte mig heller. Da, jeg puster ikke min mikken. Da er det Daniel da. Det er ikke meg fordi jeg kan... Fordi det er jeg som hva hører det. Hva gjør du der? Da, ja, ikke sant du hører det. Ok. Da er du veldig kommet. Har dere en makt? Jo! Det er det fortsatt! Åh, det er ikke meg, det er... Bare se på mikken min om 5 sekunder. Oi, nå sier jeg ikke noe. Ja, det er derfor ikke jeg puster. Jeg puster ikke inn mikken. Jeg går på justere mikrofonvolum. Og der hører jeg ikke noe puster. Jeg liker hvordan mikken kommer opp. Nei, det er ikke meg, jeg puster. Hvis jeg skulle ha ikke meg, så har du vært sånn her. Oppdaget det først. Ja, jeg oppdaget det også, men jeg ga ikke å si det. Hvis jeg pusser den ikke, så er det sånn. Bortsett fra at det er helt annerledes, det er bare tusen å gjøre. Du går happy hemlins. Forresten, hvis jeg kan si deg hvordan jeg fikk 2 kills. Hvordan? Jeg kastet 2 dynamites ned i bakken, og så knocket jeg 2. Og så finisher jeg begge. Har dere Max-ul? Max-ul? Ja, det er easy å Max-dyr. Hvem har ikke det? Jeg har ikke Max-dyr. Ser du? Jeg fikk ikke Max-dyr for sånn dritsent, for det er hard to game ikke season 6. Som noen av oss her gjør fortsatt. Jeg har ikke gamer ikke season 6, hvordan kan... Jeg tar en hardcore gamer ikke, jeg gjør det ikke nå! Det er jo ikke season 6 nå. Jeg vet ikke, jeg sa du har gjorde. Jeg sa aldri at du gjør det. Ja, det gjorde jeg, og så sa jeg... Nei, jeg gjør ikke det nå. Og så sa dere jo. Ja, hvorfor sier du at du var du som sa det, og jeg som sa det? Og blå pump, let's go. Egentlig så jeg spilte med isen. Hallo, bare la meg snakke. Jeg tror dere lager en krangel. Jeg spilte med isen sin 6, men jeg fikk gratis Star-Wars. Og det er ikke min fun. Jeg vet det, men... Hvor mye spilte du hver dag isen 6? Min død nå. Hvor mange da? Hvor mange timer? Hvorfor skal dere vite det? Dere bare gjør sånn. Nei, jeg vet hvor mye du har det gått hjemme. Noen timer. Hvor mange timer da? Noen timer. Ikke 10 timer da! Det sa du de gjorde i helgene, Øster. Ja, på helger da. Ikke hver helg, da! Jeg spilte som 2 timer hver helg. Nei, jeg spiller... Noen helger! Eller jeg spiller 5 timer hver helg. Noen helger, Jørgen. Og så vanligvis. Hvorfor spør dere om det nå, egentlig? Hvorfor spør dere? Fordi du sa du ikke har to timer. Jeg sa ikke det, jeg sa... Dere spurte hvem man makset deg ut. Så jeg hadde, så sa dere... For en her hardcore gamer. Det er en som hardcore gamer.
Jeg har ikke glemma, jeg har ikke glemma ikke, fordi jeg fikk masse kills. Jeg har ikke glemma ikke, jeg bare kjøpte for å ha. Jeg kjøpte den, jeg egentlig den eneste grunnen til at jeg kjøpte den siste 6 battleplass, var å få OG Remix. Ja, ser du. Jeg elsker det. Jeg har dårlig battleplass egentlig. Nei. Jeg synes ikke det var dårlig, men det var bra OG Remix, men det var ikke så bra skin, synes jeg. Det eneste bra skinnet egentlig var, sånn Byron og sånt. Let's go, da. Det beste skin i season 6 var definitivt Sunstrider. Det var season 5. Ja, season 5, det var det beste skin i season 5. Vilket da? Sunstrider. Armlet, rett. Det heftig. Kan du gjøre meg? Da hæ? Du kan høre meg, jeg bare mikker det. Det er kista mi, Oskar. Det der er min kista, Oskar. Jeg sa det var min kista, Oskar, din dritt. Det er mitt lur! Din jævling! Gary! Din jævlunge! Jeg liker fighten. Ja, men jeg skulle ta den, og så kommer han bare og tar den. Først, vent til Møya. Jeg kødda klassen. Er det noen som vil ha min? Nå har vi kjøkken, og skal bare komme igjen. Nei, jeg er drittunge. Jeg spør det vil noe av min. Du er mer drittunge enn meg. Hvor er det ikke? Det er ikke. Jeg vil bli sagt over det. Nå åpner siste, Jørgen. Gary. Oh, en heavy pump. Nice. Ok, da får jeg heavy pump. Nei, jeg kødde jeg fikk i heavy pump. Ja, jeg har min til deg. Jeg har gitt deg det. Nei, du har ikke det. Jo, jeg la det på hulvet der borte. Oi, jeg tok opp Henrik her. Henrik, kom hit. Den ligger. Den ligger. Hva slurper? Henrik, den er min. Daniel! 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 Flytter du da, jævla kinesere? Ikke si det. Det er sannsynlig stream. Streamen hører meg ikke uansett da. Gjør jo det. Jo. Gjør det, har du fikst det da, så bra. Henrik, kom ikke. Er det noe galt med å være kineser? Henrik, det er Mini her. Jeg går og henter et fly. Åh, ok, der kommer sykkerne, ok. Det er dritt langt i ringen. Cold crash. Oh my god! Hvem vil sitte på? Jeg. Jeg henter et fly. Eller vet du hva, jeg bare tar på minus. Svarte! Hva? Det var noe som skjedde. Bap. Ba-da-ba-bum-bao. Ba-da-ba. Jeg kommer til å dø, jeg er helt sikker på det. Ikke, jeg kommer riktig til å dø. Hvor det flyer, bap-bap-bum-bao. Ok, vent på meg, vent på meg. Det er to fly da, det er tre. Ok, jeg tar det. Nei, så kjører jeg inn i stormen. Det går fint å ha merket uansett. Er det flest som jeg kan ta her? Har du ikke prøvd rett flyet nå? Nei, jeg får ikke det. Åja. Jeg har kanskje flyet opp. Jeg har ikke flyet. Daniel, han er død. Å, det er to fly. Brunel, han skal ta den, Henrik. Ta det gjerne. Henrik, ja, ok, ta den. Jeg dropper deg rocket, kom med. Jeg ser! Ja, min skyld! Hvis du drar slø, ja, du drar slø.
Jeg dropper deg 6... Jeg kan... Nei... Jo, jeg kan klare det. Er det noen av dere som kan komme og hente meg, liksom? Nei. ja... Nei... Av stormen, Rip. Ja, men... Er det noen som kan hente meg? Jeg er så jævlig nærme stormen. Nei. Jeg kan prøve det. Hallo? Nei, nei, nei! Å, det er flyet! Nei, jeg kommer til å dø av hvis jeg hopper. Skal jeg komme til deg? Kommer... Skal jeg droppe noen max til noen? Du skal ikke dø! Kom her! Trenger noen noen max? Hoppa flyet, hoppa flyet. Du kommer til å drepe meg med flyet da! Herregud! Skal jeg dø? Daniel! Jeg dør. Nei, du dør ikke. Ja, tilgiven! Jeg kommer og henter dere, ok? Her, bannet ditt, her. Vent på flyet, vent meg, Henrik, vent! Ja, jeg venter dronen. Skittunge. Oh my god! Oh my god, det klarte det der. Det for skitting som jeg tror. Vi venter her. Det skjønner jeg ikke. Ok, ja, flyet her. Ja, jeg sitter på mye egene. Henrik skal sitte på. Ikke skjøp meg da, din sopp! Hva gjør du? Hva gjør du? Hva gjør du? Ja, wow, se hvor lå... Se hvor lå Henrik er nå. Henrik, jeg skal ha hit. Jeg bare går. Ja, det er så langt. Det er bare inn til lurtløk. Svarte da, en sånn idiot. Du står liv! Står liv! Hvorfor får jeg ikke snudd flyet mitt? Det er lag. Det er lag. Flyet mitt kjører bare én vei. Sånn, da skal jeg... Jeg tror det er noen fly, da. Vi kan ta en ny fly her, da. Jeg vet det. Ja, mitt fly har kun sånn... Mitt fly har sånn kun 100 liv. Ja, det er nye flyet. Ok, nice. Daniel, skal du sitte på bort ditt, eller? Henrik, vil du ha grappler? Nei, jeg er ikke bra. Ok. Jeg bare tenkte... Oh my god! Kjesik, da, du er det. Det er så bra å grapple opp, og så shotgun, liksom. Jeg har grappler, nå vil vi bytte grappler mot... Begynn å kjøre! Nå er det syk. Jeg kan det! Hvor skal vi? Begynn å kjøre! Ja, jeg henter Henrik. Hvor skal du? Nei! Jo, jeg må hente den! Nå dør jeg ikke helt av. Jørgen! Jørgen, hent meg! Jeg flyr etter, liksom. Og skal kjøre oppover! Og skal kjøre oppover! Nei, jeg kjører langt i den! Jeg bare glide, du sa! Jeg bare glide på hit! Kjør litt opp, sånn! Hold øynene ned, Jørgen! Jeg kjører på meg! Jeg stopper, og det flyr! I'm the king of the underground! Wow! What? Hvordan kan det flyte meg så mye? Åh, wow! Det er med sverdet der! Vi bare bytter det! Ja! Åh! Wow, fett fly da! Da må jeg hile! Bra! Åh, fett fly! Wow, kitten! Hva skjer? Han har sverdet, han der! Åh! Hva er galt, mann? Jeg hit meg igjen! Jeg kommer. Jeg bare grappler opp. Bare gå vekk, bare gå vekk. Ok, jeg har nesten 300. Jeg kan droppe. Jeg kommer ned nå. Unnskyld, jeg må bakke inn. Det er det mindre. Nei, droppe. Kjør vekk fra dem. Åh, det er 20 liv. Er det noen som hadde grappler? Jeg prøver å ta dem. Jeg har det. Den har kun 6 igjen da. Jeg tror jeg kan fly langt bak. Vil du det? Ok, jeg dropper den her. Du må fly litt til den fireflesen. Har du fight? Jeg splitter også ammo til EA. Oh my god, hvor er folk? Hvor er det folk da? For jeg blir hittet. Jeg må gå for det droppet. Nå er dropp her borte, siden jeg har 20 liv. Jeg er... Og da vil jeg ha en barn der, kanskje? Kan jeg? Åh, Daniel, jeg lover henne. Jeg blir snappet, jeg blir snappet. Daniel, jeg har to bandit. Kan jeg få en? Jeg blir snappet. Har du Henrik?
Ok, bra. Åh, de kommer! Jeg trenger ikke å stekke dem. Eller jeg tror jeg trenger alle. Ok. Ok, jeg tror vi kan vinne den ni andre. Åh, oh, jeg har nesten bra. Nei, vi er død, Han er rett og slett. Ikke kan du droppe bandit, eller hvor er de? Dere er jo på andre siden. Ja, men det er deres ja. Nei, det er du som ikke gadd å sitte på med flyet. Det var jo ikke det Oscar hendte med, så var det en kid som gjorde å kjøpe flyet. Nei, det var første, som gadd å sitte på flyet, og jeg går. Så dumt at du lever. Så dumt at jeg muter deg. Så dumt, hvem bryr seg? Ja, da må du dø! Hvem er det som er du, da? Ja, hvem er det som ble snipet? Åh, en jævla! Hvem er det som døde først? Hvem er det som døde først? Åh, fett fly da! Åh, jævla heftig fly! Åh, jeg sa det sånn. Åh, fett fly! Går det... Åh, han kitten riftet med flyset. Åh, han kitten... Nei, så er jeg støt! Åh, jeg hater sånne jævla fly. Åh, for en idiot! Åh, hvor lykker jeg. Åh, fri! Jeg ser på spuren. Daniel? Ja, hei. Det er mitt mann. Jeg ser på spuren. Åh! Da flakset bygde. Åh! Hvor er han? Fet ak. Åh, nei, rett her. Jeg har ikke noe match. Jeg har ikke vært med. Jeg må hjelpe deg igjen. Åh, jeg har ikke vært med. Wow, jeg hadde ikke vært med. Jeg hadde ikke vært med, ok. Dere døde først, så. Who's the left and tire? Oh, V-Bex! Okay. Alien tire are you? Me! 27, me! Are you tire 38? Åh, nå er jeg lei av take del, ass. Har du? Jo. Du har den ikke lenge. Jeg vet, vi er lei av den, siden vi... Nå er det så der, sånn, ass. Oh my god, den... Og så blir den faen meg drikket, åh. Den er deilig. Den er ikke iskene. Jeg har ikke take del, jeg. Jeg får snart hockeypukken. Daniel, har du fått pøkken? Jeg hører ingenting av hva du sier. Har du fått pøkken? Ja, jeg har fått pøkkene. Det er noen kastende stul. Jeg kaster nå. Ok, hvor er det? Daniel, husker du på skolen? Korea? Det var ikke Korea. Det er det Didrik sa, som var Korea.
En sånn sånn i Kyria. I Kyria. Altså i Kyria så er det krig. I Kyria er det bomber. Var det sånn? Er det krig i Korea? Nei, men det sånn. Vi har atombomber og sånn da. Ja, det sant. Jeg tror det sånn lama og noen stein. Ja. Har du noen victories i season 7? Nei. Seriøst, har du ikke? Jeg skaffet deg de to dubsa. Ja, men jeg har to av meg selv også da. Chillax, du. Hopp, jeg spyr. Mhm. En liten bit av livet, bestemmer jeg min. Avro. Ja, en wood. Hello. Yes, heavy shotgun, jeg elsker heavy shotgun. Ja, jeg liker den bedre enn heavy pump, den synes jeg er jævlig trengt. Ja. Den er nesten sånn at jeg tar blue pump i stedet, den skyter jo i hvert fall litt raskere. Ja. Jeg skjønner ikke hvordan den skyter raskere egentlig. Hvis jeg hadde et skjelden mellom Epic Heavy og Legendary Pump, så hadde jeg tatt Epic Heavy. Se mass. Det er så lame heavy pump. Ja, det er litt lame. Jeg har en SMG til nå. Den er litt fattig da, men... Hvilken? Grønn? Grønn kommer å se på isgrønne. Isgrønne, ha? Ja, du vet den iskamogrønne. Jeg har aldri prøvd pøkk. Jeg kan kaste den, så kan jeg spille. Se. Jeg har 400 ord. Uff, den var heftig. Er det noen folk her, egentlig? Oi, så er det noen kasser i natt. Den bare skli bortover. Bare fjern den ekle markeren din. Jeg har ikke. Jeg spyr! Den er liksom så... Vann. Jeg gjør den, jeg skal ta replay eller? Ja. Jeg har nesten maks hod allerede. Jeg har ganske trashcan loot egentlig. Grå, ja, lilla, heavy, grønn hunting, ballonger og bandages. Det er ganske trash. Jeg har løpt på SMG. Nei, du bra, jeg tror. Jeg liker ikke SMG. Ikke? Jeg liker den. Bare skytes. Å, du har tack da, det trenger du ikke. Eller tack, jeg har på heavy shotgun av en heavy tack. Men jeg trenger SMG sin app. Jeg liker å bare ta digg shot med den, hitte og så spraye litt. Ja, men det er ikke gass jeg liker det som gjør. Eller ikke bra som gjør, jeg bare liker det som gjør. Har du dårlig innbuks? Ja, bra innvendig, men jeg bare liker det som gjør, for jeg synes det er feil. Feil? Er det derfor du ikke bruker den? Ja, og jeg bare liker det. Hva er det som er sånn? Ja, max wood! Og 300. Det er så kult, liksom. Ja. Det er blå som gjør til noe. Mæ! Å, de får den da. Ok, jeg har ganske bra lyst, tenker jeg. Trenger noen noe ammo til noe? Kjøkke? Å, 15, det er nok. Ok, det er 17. Å, driter det sånn. Da er noen C-price på minus, ja, da er den trenger skil. Ja, minus. Kan jeg få? Kan jeg få litt? Nei. Kan jeg få? Kan jeg ikke få? Daniel? Hæ? Hinn, du tok heavy shotgun min i sted. Vær så snill, jeg spurte først. Gi meg noen. Skal du gå på en? Daniel på to. Hva
Det var ikke så lurt å ta den her kjøkken. 25 skill, det er ikke så mye unntet. Nei, helt takk. Full health, boy. Får du skille for? Ja. Jeg har to traps. Det var en. Er det kul å ha trap? Og vi pumper jo. Ok, nice. Jørgen, det er big shieldet der inne. Oh, nice. Lutt mitt suger. Grå burst, grønn pump, to grå som G og... I dogga. Nice. Jørgen, nå ser du blå pump på deg. Ja, det er blå som G i Halloween. Ok, jeg trenger ikke det. Ja, men du kringer du... Hva er flere? Er ikke jeg slurpen i det grå huset? Trenger du noe mats? Jeg har 1200. Nei, jeg får... Jeg tar minigun over et suri. Ok, så det er bilskille. Det er nederskille. Ok, takk. Ok. Ok, to sek. Skal du åpne den? Let's go. Altså, det er liksom veldig vanskelig å kjøre fly med masse keyboard. Skal jeg vente til testen, eller hva vil du? Jeg vet ikke hvorfor jeg hadde sensen min på 30. Det var alt for lite. Jeg bare hopper av. Ah, det er ulutter. Daniel, skal du vifte? Det er ulutter, tror jeg. Ja, det er ulutter. Kongen. En litt bedre oppgradering enn grå burst. Vi tar Fortnite Barbie, meg og Daniel mot dere. Rødt. Herlig, jeg er Oskar. Daniel, joiner vi? Ja, med lyddemper da, men... Fortnite Barbie. Vi prøver å vinne for det, om da rest hverandre. Ja. Ok, men stekker du minis, Henrik? Det er minis her, og byskill, og... Eller, jeg kan holde to ting. Daniel, vi burde holde oss aktive. Ok, ok, jeg har fire rockets. Jeg kan droppe her. Jeg kan droppe der. Jeg ligger her. Det ligger... Ok, og det ligger... Jeg dropper deg fram her. Ikke. Ser du noen? Okay. Nei, jeg bare skjøter. Jeg kan vise Rocket ligger her. Oscar? Rocket ligger der. Ja, hva? Jeg skulle bare sende fram. Og så er det slurp her. Jeg bare drikker den eller noe sånt. Og så er det mer minis her, tror jeg. Hvor er de? Jo, her er de. Det går. Å, jeg har hoppet mye. Å, du, da er folk her i solte. Åh! Ja, ja. Jeg tror det kom... Ja. Åh, jeg ser det. Kanskje... Nå skal jeg se. Skal jeg hjelpe dere, eller? Nei. Jo. Litt rage. Ja, minigun! Skal da komme ikke? Ja, det er ikke sånn. Ja. Ok, jeg har alltid G, wow. Jeg hadde ikke trengt hjelp. Jo, kom og hjelp oss. Nei. Jørgen, tydeligvis ikke har hjelp. Ja, jeg er veldig. Jeg sa alltid at dere ikke skulle komme. Jørgen sa det. Nei, det er ikke meg. Nei, men det er Jørgen. Men det er ikke meg. Å, de er ikke feige. De? Nei, de. De bruker ikke en minigun først. Å, shit, jeg må tolke ut det. Altså, jeg har medkit. Og Henrik har 6 minis. Da er det for livet med meg. Fordi jeg sa vi ikke skulle gjøre det. Er det nøls nedi? Det er ikke folk her. Vi må ringe Daniel. Ikke fly mot tiltet, vær sånn ring. Hvorfor det? Vi skal ikke prøve å vinne. Eller går an å vinne tiltet, men det er sikkert veldig mye måte. Ja, men da må dere hjelpe oss da. Jeg vil ikke ha hjelp. Ja, men det var fordi det er Fortnite Friday. Nei, det er ikke det.
Oi, jeg gjør ikke. Nei, når vi har kommet så langt, så, eller ikke så langt da, men... Hvor mye ord er det? Nei, det er mye bedre å ta flyene som er her. Der! Ok, vent, du må ta på. Nei, det er et fly her til deg selv, så... Det er ikke engang i ringen. Ah! Åpte! What? Det er bra å sitte på, da kan man flytte seg fra side til side. Vent, hva? Jeg ser du som skal... Jeg ser folk av flesta. Det er litt fisk. Hva er det du ser? Hvor er det du er, David? Det er der. It's every day off. Oh, shit. Ja, du må riktig, du må gi riktig, Jørgen. Ja, okay, kom da. Kom, da er vi her. Jeg fikk en eller annen gang som jeg ikke setter meg i flyet. Åh, shit! Ok, kan dere komme og hente meg? Eller oss? Ok, det er 15... Jeg skal lande, nei, jeg skal lande på dere i flyet. Ja, kom dere til oss, ja! Last dude! Ja, men dere flyr, dere flyr fra oss. Jo, oppover da. Wow. Jeg kommer ikke på. Det her var snart. Det her er jo så fint. Hva skjer det på? Så liten ring. Daniel, har du rocket? Har du rocket? Nei. Har du hørt det til Jørgen? Nei, jeg har gått redd. Har du ikke vært noe av det da? Henrik, har du nok rockets? Nei! Du har ikke det. Har noen noe sniper nå? Fet sniper! Det står 300 folk! Hvor er dere? Kom! Det er tre folk, ikke hjelp! Du vil ikke ha hjelp, da dere kom på! Ja, dere var ikke på... Dere to! Vi trenger ikke hjelp på dere også. Jeg vet det. Vi trenger ikke hjelp, vi er så god. Nei! Jeg kommer! Dere kan gå, ja. Nei! Jeg tok han nå! Wow! The freak, det er mye lytter! Dere bare kommer og stjeler et luke som jeg har jobbet for. Dere kan ikke bare komme når Oskar tar den som har tatt ut. Ikke ta den skaren, den er min. Ja, det er ikke vår feil. Og de minste er mine også. Ja, Henrik, han... Henrik, jeg drepte den akkurat i det du døde. Oh, rip. Sorry, ass. Du stør skaren min, jeg takk, Jørgen. Du, ikke var det legendary du skulle ha, sa du. Det er den du peker mot, sorry. Det er en skar til deg, Oskar, her. Ja, jeg har uansett skar. Jeg bare vilket han skulle ta alt lute. Skru over. Ja, nå prøver vi å vinne. Ja. Har dere rockets? Ja, 12, men... jeg kan droppe... Daniel kan droppe deg. Han tok alt mitt, så... Kan jeg... Nei, jeg tok ingenting av dere. Ja, 1600... Nei, men jeg har rocket launcher selv. Det er en fyr med sånn fett sverd der. Kan jeg få det da? Ja, minus til det, Daniel! Daniel kan droppe deg. Ja, men Daniel har det fordi! Nei, Daniel, det er rockets. Jeg kan droppe deg litt i gang. Nei, forresten, det var RPG der jeg går og tar den. Nei, det var den jeg tok. Åh, du stjal den, ja! Ok, jeg tok det. Ja, da er jeg god med RPG uansett. Ok, det flyet er ute. Eller 13. Det flyet der er... Det er en Chinese på meg. Hæ, er det en Chinese på deg? Ja, eller en... Fløy sånn heftig fly. Ja, trash. Ok, det er fem andre. Nei, fire. En på ill. Det er en sånn kid der. Og de har den da. Bare spørsmål. Nei, det er 10. Ja, kom her. Du tar han så. Ja, prøv å bygge.
vær så snill, takk. Thunderpig for oss, Thunderpig for oss, vær snill. Nei, jeg refreirer dem. Daniel! Daniel! Jeg bygger. Ja, slapp av! Herregud. Ta alltid litt tid før jeg kommer til deg, da. Jesus Christ, Martin. Kom igjen, Rich! Ja, jeg tar den er 50. Ja, jeg kan droppe den med Mats. Jeg dro 50, han er dritt nå. Ja, jeg dritt den. Hvem hittet du? Hvem hittet du? Nummer 3! Å, der er kineser, southeast! Spray! Han skulle helt opp, han skulle helt opp. Jeg ser det. Bare spray dem! Bak 3, han er flat. Jeg står også langt. Står deg stille! Jeg må bare drikke det minus her. Jeg har nok en. Herlig. Bare exit han. Bare bli kvitt han. Herlig. Daniel trenger. Jeg er bilbattle. Jeg kommer. Jeg skyter deg, Spige. Oi! Jeg hater folk som er gode med sniper. Ok, 5 folk igjen. Bra. Det er 2 andre, og den som ser til. Du, der er minis bak her til deg, Oskar, og så har jeg mitt kitt, venn. Ok, kom igjen. Oh, jeg er rett med meg. Ikke healer opp. Jeg må bare ta minus. Du healer, Oskar, så... Så, bare gi meg medkittet. Men ikke nå. Vi er midt. Ok, jeg har RPG. Bra! Jeg tok det! Det var også mot deg! Nei! Jeg har vunnet. Ok, du kan ta den, Jørgen. Jeg har heavy pump. Ja, jeg er med. Åh, det er bandits. Jeg bare tar de medkittet er så himmelig langt. Jeg bare tar bandits. Nå skal jeg ta et sånt idé for en gang, så jeg har ikke... Kan jeg få... Ikke... Kan jeg... Ok, bra, du ikke tok den grønne. Ok, det er også mot en. Åh, jeg ser han. Nei, så svært det. Da får vi... Åh, han har svært! Ok, da er det ikke sikkert det blir så veldig lett. Hvor er han? Det er så... Det lyser opp. Jeg tar han. Men alle har RPG da, så hvis alle hitter han, så er han ikke... Nei, jeg har svært det. Det er ingen som har svært det. Jo, han har svært det. Han er ferdig! Hit da, energi! Ja! Let's go! Let's go!